Prata upp till Christian. Bra. Det var bedre å stole. Ja, det kjenner du selv, gjør du ikke det? Thank you.
Er det ja? Det går jævlig veldig mye, Kristian!
Alle tre. Det er veldig bra. Det er fast på at det et ordentlig eksplosiv over der. At vi helt heller. Skjønner Hæ? Jeg savner vinduet. Det noen som har trykket på... Går i noen sekunder før den starter. 10! Det mye bare. Veldig bra nå. Veldig bra. Der ja. Der ja. Der ja. Der ja. Thank you.
Ready?